Ja, velkommen til Villmark og konspirasjonspodden. Du tror det ikke før det smeller. Og da har vi lagt grunnlaget for det hva vi skal snakke om i dag. Dere sitter her og glor. Ja. Sitter vi her og kan ikke ha noe annet. Nei. Nei da, hjertelig velkommen til ny podcast-episode. På denne turen så har vi jo spilt inn 2 podcast-episoder. Jeg vet ikke om den forrige episoden, om det er rett før denne, for det var jo når vi gikk tur rundt i området her. Så nei, det vi tenkte jo på bare liksom sånn å nevne, for vi kommer til å ha det blir noen sånne små hjørner herfra som vi kommer til å legge inn, og det er noe vi kommer til å kalle, hva er det, Terje? Ville konspirasjonsteorier. Ja, eller jegerpinglenes ville konspirasjonsteorihjørne. Ja. For vi har jo kommet over noen sånne topphemmelige dokumenter da. Ja, om de er sanne eller ikke, det får du vurdere. Men vi kommer i hvert fall til å presentere dem i sånne små hjørner. Og du skal ikke se bort ifra at det er litt humor da. Ganske vilt. Ja, det er liksom med tjukk strek under ville konspirasjonsteorier. Neida, og det er godt mulig vi tar det herfra, men hvis vi skal ta det herfra, så må vi jo passe på at ingen vet at vi er oppe her, så vi må i så fall dra hit mot skumring i skjul. Passe på at vi er dekka, så ingen kan liksom se at vi er her. Men når vi nå har liksom sett disse topphemmelige dokumentene, så kan vi aldri føle oss trygge da. Men vi får prøve å gjøre det så trygt vi klarer. Så det blir jo noe å se frem til. Ja, altså, grunnen til at vi nevnte det akkurat nå, det er jo det at fra da grupper og myndigheter og sånn som planlegger alt mulig. Altså det konspirasjoner og konspirasjonsteorier, det er jo rett og slett bare teorier om at det finnes noen som sitter i grupper og rom og planlegger ting for andre mennesker som ikke nødvendigvis er bra for alle andre mennesker, men som dem kanskje mener er bra. Så det betyr, konspirasjonsteori betyr ikke at dem som planlegger de tinga har ondt i sinne. Men det er noe som heter at veien til helvete er brolagt med mange gode intensjoner. Så når de planlegger både kriger og høye avgifter og, holdt jeg på å si, for den saks skyld befolkningsreduksjon, fordi at de mener det er alt for mange i verden, så kan de jo tenke som så at nei, men disse der bidrar så lite at det gjør ikke noe om dem dauer. Og dessverre så finnes det mennesker som tenker sånn. Adolf Hitler, han gjorde det veldig åpenlyst. Han mente jøder og folk med forskjellige seksuelle legninger, minoriteter, sigøynere, at det var folk som, og utviklingshemma, sånne ting, at det var folk det var greit å ta livet av. Og det å tro at det kun fantes en mann som tenker sånn, det er jo, holdt jeg på å si, å tro på julenissen, for
Det finnes nok flere som tenker sånn, selv om de mer sofistikerte enn han lille mannen med bart på 30- og 40-tallet var. Så ville konspirasjonsteorier, altså grunnen til at vi kom på det er jo at det er jo noen skikkelig ville, morsomme teorier da, som finnes der ute, og som noen tror på. Som kan kanskje være sant? Ja, det kan være i hvert fall elementer av sannhet i det. Ja. Det var litt morsomt når jeg spurte AI da, om sånne konspirasjonsteorier, så var jo en av teoriene, det var at under Gaustatoppen, der var det en hemmelig sentral som var koblet til AI i forhold til overvåkning. Men så tok det jo av da. Det kom vi inn på i en av disse ville konspirasjonsteoriene. Og det er nettopp det. De sender ut ting som kanskje handler om deler av sannhet, men så gjør de det så vilt for å diskreditere, og så håper de da at de miljøene som sprer sannheten og sprer faktiske konspirasjoner skal tro på hele alt det de sender. Og det er litt sånn, noen har sagt for eksempel at nei, det er samme om du vaksinerer deg for eksempel med den der genvaksinen, covid-vaksinen, for nå ligger den i all ultraprosessert mat. De har puttet det i maten. Og det er jo en forferdelig konspirasjonsteori at de putter mRNA-gengift i maten. Men først og fremst så når på en måte teoriene går på en sånn måte at det er det samme hva du gjør, så er det liksom, du kan bare gi opp uansett, for du vil få det i deg. Og en annen sånn teori, dette er ikke av de ville konspirasjonsteoriene, men jeg tror jo at dette også er teorier som er rimelig humbug. Så er det jo det at nei, altså hvis du tar bedøvelse hos tannlegen nå, så blir du genmodifisert, ikke sant? Du får covid og mRNA-vaksine ved å ta bedøvelse hos tannlegen. Og det er litt sånn som kjennetegner, og det fikk jeg tips med også, tips fra noen med ganske bra kontakter, at den plasserer sånne ting for at du skal tenke at det er det samme hva du gjør, så du kan bare gi opp uansett. Det er liksom, og det er litt noen av disse ville konspirasjonsteoriene da. Ja, du er så overvåket at du kan bare la dem få vite alt i livet ditt. For de vet uansett alt hva du er og gjør, og det er bare å gi opp. Du blir vaksinert, og du blir genmodifisert, og du blir avlyttet, og du har ingenting du skulle ha sagt. Og det er sånn alle regimer har drivet for å få folk til å ikke yte motstand. Så skal de liksom tenke at det nytter ikke uansett, og du nevnte jo et godt eksempel på det da, Terje, at hva det kunne sammenlignes med. Ja, det med tollen, ja. Ja. Prat høyt og fortell det. Nei, det er jo, hvis tollere har begynt å tenke sånn, men det er ikke noe vits i at vi prøver å stoppe narkotika som kommer inn i Norge. Vi klarer ikke å stoppe alt og likevel. Og det ble liksom, det er litt farlig den tanken der. Så kan du bare la alt komme liksom, for det kommer uansett. Eller noen, det gikk jo en sånn der, sånn type teori som var plassert ut, det var jo at alle som testet seg for covid, og det er klart at jeg nekta dem å ta den opp i nesa mi, for de går opp, det er en barriere der, og folk begynte å blø, og snakket hun langt nok, så kommer du innenfor den barrieren, som er en barriere mot hjernen. Så det nekta jeg. De få ganger jeg måtte gjøre det på grunn av utenlands flytur, så tok jeg det kun i halsen. Men det gikk jo en teori på at alle som tok den testen, den ble uansett vaksinert. Men de tingene der, de henger ikke på greip. For de hadde ikke vært villige og vært så iherdige på å true folk, på å komme med represalier og lokkemidler for at de skulle ta den genvaksina, hvis det var sånn at alle som åt ultraprosessert mat ville uansett få den. Nei, men da trengte de ikke å bekymre seg om det, ville uansett alle få det. Så jeg har ingen tro på de tingene der, og det er sånne teorier som rett og slett de grupper som står bak forskjellige sånne planer, kaster ut i håp om at det skal spre seg i de miljøene som sprer sannheten, så alt de står for skal bli diskreditert. Og det er noe du skal legge merke til. Alt som liksom fact-checkers, faktasjekkere og faktisk.no faktasjekker som feil, da er det bare et lite element fra noen som har delt den sannheten, den faktasjekker. Et eksempel, eller mange eksempler på det, så kan det handle om at noen delte en 100% sannhet, men så hadde den bare en liten detalj, fordi det var en som delte og ikke visste om alt, en liten detalj som ikke stemte, ja, så ble det smørt ut. Dette er faktasjekket som feil.
fordi at det var ikke kanskje den personen som stod bak, og så hadde de kanskje et feil navn eller noe sånt, men det var en annen, eller at de nevnte for eksempel feil årstall når det ble vedtatt. At det var noen som hadde delt det, så bare passet de på å bruke den delingen som faktasjekking, og så sa de at dette faktasjekket som feil. Men hvis du liksom gikk inn i den faktasjekkinga, så viser det seg at det var jo ikke noe faktasjekking av selve innholdet. Det var kun av en eller annen som hadde delt, og så hadde hatt en liten detalj som var feil. Og det litt sånn derfor de sprer ville konspirasjonsteorier. Det for at de skal diskreditere og skjule det som sant, da. Så, og det jo ordet konspirasjonsteori, det var jo altså det engelske ordet for det ble oppfunnet av CIA for å kunne tåkelegge da når folk delte noe og ble avslørt ting de drev med, for å da diskreditere mennesker. Så det jo mye sånne, det liksom, ja, løgner i tiden da. Jeg husker en av mine taler på sånne frihetsdemonstrasjoner i Oslo. Jeg talte jo på den første store frihetsdemonstrasjonen i Norge, 20. oktober 2020, og flere andre ble bedt til det fordi at de hadde fulgt med på min videokanal da. Og da var den ene talen min på sånn Worldwide Freedom-demonstrasjon som var i hele verden og også Oslo liksom, i alle byene. Så var overskriften min Don't believe their lies. Altså det så mye løgn, det så mye sånn cover-up. Nå kunne jeg tatt fram noe, men nå har vi da blitt shadowbanda på flere videoer. Visst nok på grunn av at vi av en eller annen grunn visst nok da promoterer en valgkamp som over for 1 år siden borti et eller annet kontinent, uten å si noe mer, må ikke si noe om det. Kan du si hva shadowban betyr? Ja, det rett og slett at våre videoer da ikke kommer opp i søk på YouTube. Noen av dem gjør det, mens de siste, flere etter når vi passerte 2005-2006 seere på den ene, så ble de etter det shadowbanna. Så får vi se hvis vi ikke nevner noe om. Jeg hadde bare nevnt i en bisetning litt på spøk et navn borti der, men jeg synes det var litt rart at den kom rett etter at vi hadde en eksplosiv økning egentlig. Og valget var over? Ja, valget var over for lengst. Men vi må være forsiktige med å snakke om valget da. Så ikke, kanskje ordet valg nok, jeg vet ikke. Så det men det ikke det, vi har jo fått mange hundre seere på de andre også, men det har ikke passert tusentall i hvert fall i denne stunden som vi tar opp denne videoen, har det ikke det. Men vi har jo hatt nå i skrivende stund, holdt jeg på å si, talende stund, en som har passert 2600 med folk som har sett, forskjellige folk som har sett hele, og så det vel noe over 50 000 da, som har vært innom og sett deler av en eller flere videoer, så det jo, og vi har nå nærmere oss 260 abonnenter nå. Vi hadde jo første episode 7. juli, unnskyld, og vi jo ikke nå, hvem dato nå, Terje? 7. august, ja, det bare 1 måned siden. Så det jo rimelig bra, liksom bare på 1 måned, og har fått, begynner å nærme oss 260 abonnenter, i hvert fall over 50 000 som har, det står på flere videoer, noen står det 30, noen står det 50, jeg vet ikke om det forskjellige. Hvis det forskjellige, så har vi 100-150 000 som har vært inne og sett på deler av videoene, men hvis det de samme som går igjen, så det i hvert fall minimum over 50 000. Og flere videoer har jo 1 og 2000 seere, og en har passert 2006. Så det litt, og jeg legger jo ut innimellom ifra når jeg på tur, og jeg har jo lagt ut noen kortvideoer fra Rondan og Jotunheimen og litt sånne ting. I og med at det heter Villmarkskanalen, så tenker jeg at det liksom målet å legge ut det, men det vi kaller for episoder, det liksom turene jeg og den andre jegerplinga ved siden av meg her har, og hvor vi også tar opp et tema da. Sitter og prater med noen på hverandre? Ja, prater, hva det heter? Jeg sier opp i Nord-Norge, prater skit. Nei, vi gjør ikke det. Vi prater jo. Men det jo, vi jo ikke noen sånne profesjonelle folk, ikke får betalt for det. Har hatt reelle utgifter nå på bare å liksom passe på at det noen videoer som kommer opp i søk. For hvis du så må du betale av YouTube. Hvis du ikke gjør det, så kommer det ikke opp i søk.
Så har jeg brukt til sammen nesten 3000 kroner på det, og så det jo litt sånn, må jo abonnere på en videoredigeringsprogram som månedlig abonnement, og ja, vi jo på turer og sånn, og vi gjør jo ikke dette for å tjene penger, men det jo sånn coffee.com da, det ligger jo ute på siden hvis noen ønsker å støtte oss. Vi kommer ikke til å hverken tigge eller be om penger, men det noen som ønsker å støtte, ser verdien i det vi gjør, og i det vi sprer, og i det vi deler, og verdien med å være med oss ut på turer i Villmarka. Det klart, får vi noe støtte, så gir jo det muligheter plutselig til noen helt andre turer. Da hadde vi fått, hvis det plutselig kommer inn litt sånn reell pengestøtte, så kan vi jo finne på noen skikkelig tøffe villmarksturer som koster litt penger å dra på, for det krever jo litt, ikke sant? Du skal ha penger til å dra, og selvfølgelig se verdien av både det vi gjør og det vi sprer da. Så det jo noen utgifter på det. Det går jo noen tusen i året, så det i hvert fall, det sånn, jeg husker ikke om det var coffee.com eller Buy Me a Coffee eller noe sånt, eller Buy a Coffee. Det liksom sånn at man kan fra $5 oppover da. Det liksom bare et sånt ordtak det da, som sånn gimmick liksom. Kjøp en kaffe til den som har YouTube-kanalen. Så kan jo det, jo det helt klart muligheter for at det da vil det kunne bidra til at vi kan gjøre enda mer kanskje artige ting. Det går med norske kroner, det? Ja, altså saken at det går rett fra kontoen din, så det har ikke noe betydning. Det bare at altså $5 jo 50 kroner cirka. Så det vel en sånn det en sånn internasjonal en som alle kan bruke. Så kan bare trykke inn der, og så det enten man kan legge inn en egen sum, eller så ligger det vel sånn standard $5 liksom. Så, men du må oppgi det i dollar, eller kan du oppgi det i kroner når du... Nei, det vet jeg ikke, men det går uansett i kroner ut av kontoen din, så det har ikke så noen betydning det. Det internasjonalt, så jeg lurer på om det dollar, altså. Ja. Eller om jeg gjorde det om til euro, det husker jeg ikke, for du kunne gjøre det til euro, men det sånne internasjonale valutaer. Ja. Men det jo liksom $5 jo cirka 50 kroner, 5 euro 60-70 kroner, det sånn muligheter da. Og man kan selvfølgelig øke summen hvis man har mulighet til det. For vi regner vel ikke med sånn, det skal nok mye til at vi tilfredsstiller kravene til YouTube når det gjelder faste sponsorinntekter. For dem krever at du så politisk korrekt i det hele tatt, og det ikke sikkert da at det å peke på gærne konspirasjoner og løgner i tiden, at det det som, jeg ser mange av dem som tjener store penger på YouTube, de jo livredde, men tør ikke engang nevne ordet våpen for eksempel, eller si liksom noe som kan gjøre at de blir utestengt fra sponsorprogrammet, men vi vil ikke la oss binde av hva vi skal dele. Vi vil stå for det vi har tro for, både i forhold til vår kristne tro og i forhold til sannheten og sånn, og så vil vi ha inn mye humor da, så det blir jo en del vi tror jo selv at vi har litt humor, vi har mye moro sammen, og ofte uten kamera så blir det enda morsommere. Det jo litt sånn at den kan bli løsere i snippen da, så det en ene jegerpingla her, kan bli løsere i snippen når kamera ikke til stede. Han egentlig en sånn ytter moromann når han slår seg løs. Ja, men så det den linsa der da. Ja, men det kommer. Ja. Nei, altså, men jeg tror jeg kan si såpass, selv om vi noen pingler, jegerpingler og amatører, så tror jeg det at dere kan bli litt morsomt, og jeg håper på i forhold til denne episoden at jeg kan legge ut den nå til slutt, den første episoden av Jegerpinglenes ville konspirasjonsteorihjørne, og der det både ting jeg har søkt opp og ting jeg har laget selv, men det altså konspirasjoner som jeg har funnet ut at faktisk finnes da, konspirasjonsteorier som det finnes noen som tror på, så det ikke liksom bare ut av løse lufta, men så har vi laget en liten sånn presentasjon av det, særlig når vi fikk tak i de hemmelige stempla dokumentene da, så dem skal dere nok få se når hjørnet kommer her. Lukter det brent da? Ja, som det lukter, ja, det gjør jo, det krevde sitt å hente dem ut, men det får vi ta når hjørnet kommer. Ja. Men vi tar ikke sjansen på å ta det i fullt dagslys, så det blir nok mer
en annen gang når ingen vet at vi her, at vi lusker oss opp, beskyttet mot sopp og alt annet. Neida, så da får dere ha det godt for denne gang, og så må vi se da om denne Jegerpinglenes ville konspirasjonsteorihjørne nå kommer rett etterpå. Jeg vet ikke om det noe å legge til nå da, det var vel en grei avslutning, tror jeg. Men jeg kan jo si det da i forhold til dette, don't believe their lies, ikke tro løgnene deres, det og særlig det når du liksom skal få et inntrykk at alt håp håpløst. Det bare å gi seg over. Det liksom blir sånn som at vi kristne skulle tenke om dyrets merke kommer. Nei, men det jo så mange som tar dyrets merke, så det bare å ta det. Jeg vil ikke unngå det, jeg har ikke sjans til å unngå det. Eller tollerne kan bare liksom la alt flomme inn, og alle kriminelle, for at det jo så masse som uansett blir smuglet inn. Nei, vi tror på det at det lønner seg å forberede seg og være litt våken i tiden, og at det å være litt forsiktig med hva han både åpner seg for og tar imot, det vil hjelpe. Og så må en være våken hvis vi skal klare å vekke de andre. Ja, det klart det. Hvis alle sover i et hus, hvem skal det, og du ikke har noe alarm, så en må våkne først, og så må han si, nå må dere stå opp. Det som mora mi det, vet du. Hun brukte å vekke meg når jeg skulle på skolen, og så var jeg da, nå jeg morgenfugl da, så jeg våkner sånn 4:30 som regel. Men da var jeg alltid trøtt på morgenen. Og så var jeg veldig samvittighetsfull, jeg ville ikke ljuge til mammaen min. Så det jeg gjorde noen ganger, og det hadde jeg lært, at jeg ikke skulle ljuge. Så noen ganger når jeg hørte hun ropte før jeg kom inn i rommet, så smalt jeg huet mitt i veggen, så jeg fikk vondt i huet. Og så kom jeg inn, ja, nå det morgen, hvordan du i formen, det bra? Og jeg har så vondt i huet mitt, sa jeg da. Og så fikk jeg kanskje være hjemme da. For da hadde jeg vondt i huet, for jeg hadde smelt huet i veggen. Tips til arbeidsfolk. Ja, tips til arbeidsfolk. Slå huet i veggen. Ta deg egenmelding. Ja, vi tuller ikke. Nei, det ramme alvor, ikke sant? Og med det så sier vi ha det godt. Her ifra en idyllisk plass. Veldig nærme der vi går. Du vet vi har fine steder. It's the Jagger-Ping, we tear you all German, reveals we have crimes and what they try to hide. Prepping beans while the world goes blind. Agenda 2030, zombies ain't taking our kind. We're armed with facts, guns and freeze-dried meals, campfire secrets, survival skills, and God's grace.